Da står vi her med Erik Furnes, generalsekretær i Indremisjonsforbundet, som stiller 115 mann på konferansen til Don Norge. Dere har satsa stort på konferansen her. Hvorfor? Nei, det er vel et uttrykk for at vi ønsker, det er en stor nød i vår sammenheng for å innta nytt land. Og ser på en måte at vi trenger å tilegne oss både kunnskap og erfaring fra andre sammenhenger på hvordan å plante nytt når vi ser at det er negative trender i bedehusland sånn generelt sett da. Så vi er her for å lære hungrige og vil ta del i andre sin erfaringer. Hva input har du fått så langt på så du kan ta med deg videre nå og ta med inn og få ned på grasrota i organisasjonen? Ja, mye. Det er jo gjennom undervisning selvsagt, men det er en plass der du snakker med folk på tomannshånd og deler ting som skjer. Men det er klart at det som bedehusorganisasjon så har vi lange tradisjoner og gode tradisjoner. Og jeg er opptatt av at vi skal finne tilbake mer til røttene og se den radikalitet som preger bedehusbevegelsen. Jeg tror at mye av nøkkelen til det, ny virksomhet og nytt liv i bedehusland, handler nettopp om å vende tilbake til det. Men det er selvsagt hvordan gjør oss det i vår tid, og hvordan når oss både de unge familiene, og hvordan møter oss ikke minst den diakonale nød som er i folket vårt i dag. For det var jo mye av det som var nøkkelen også den første tiden. Så det er, altså lever en sånn balanse mellom en rik historie og en utfordrende fremtid, og der må vi finne veien i vår tid. Indremisjonsforbundet har jo hatt veldig mange bedehus, som du også sier, har blitt litt skrinnere med folk. Tror du denne konferansen kan nå være med og inspirere til nytt liv på konferansene gjennom de kretsene som er med her? Ja, det tror jeg absolutt. Stender ikke alene. Vi bygger ned litt barrierene mellom hverandre, og derfor kan vi også lære av hverandre. Og sånn sett så ser vi at i bedehusland så har der er det mye gjenkjennelse. Det er også andre i frikirkelige sammenhenger står i. Så absolutt, der er mye å lære. Og så har vi noe å lære videre også. Og så er noe å formidle videre. Og verdier og fokuset på i forkynnelsen og så videre. Sånt som oss vil bevare, og som oss vil formidle videre. En stolthet over og en glede over. Så det går begge veier. Klarer alle disse misjonsorganisasjonene å jobbe sammen, tror du, i tider videre etter konferansen? Ja, jeg tror at det er et miljø for å gjøre det. Jeg er veldig opptatt av at vi skal bevare vår identitet, bevare vår egen art. Det er ingen som er tjent med at vi toner ned synet på læren i Bibelen og på en måte visker ut forskjellene og så videre. Sånt. Vi skal ha respekt for en hver sin egen art som sådan. Men likevel så bidrar en sånn setting som dette til å bygge ned noen fordommer, til å rive ned noen murer som gjør at av og til så, ja, de murene gjør av og til at vi kan bruke unødvendig harde ord om hverandre og mot hverandre. Det er godt å oppleve et åndelig fellesskap som virker det motsatte, i hvert fall hos meg. Takk Erik Furnes fra Indremisjonsforbundet. Lykke til videre.